President. Da jeg besøkte Senter for IKT i opplæringen i Tromsø, så fikk jeg med meg den siste ITU Monitor, som er fra 2009. I hvert fall var det den siste de hadde da jeg besøkte dem for et halvårs tid siden. Og da er det på en måte veldig iøynefallende at vi har en ganske lang vei å gå i norsk skole før vi kan si oss fornøyd eller være beroliget når det gjelder at vi ikke nå på nytt driver og utvikler skiller mellom elever som vi senere ikke greier å tette igjen. Derfor er det jo så viktig at vi nå er skikkelig dedikert, og at det ikke glipper i satsen i forhold til det med digital kompetanse og utviklingen av digitale ferdigheter. Jeg skal bare referere en par-tre. Et av hovedfunnene er at grunnskolen fortsatt ligger langt etter videregående skole når det gjelder bruk av IKT i det daglige skolearbeidet. I tillegg finner vi i likhet med tidligere målinger at det fortsatt er store variasjoner mellom elever, skoler og trinn. Og vi ser digitale skiller mellom elever i studien, både når det gjelder anvendelse av datamaskin og digital kompetanse. Ergo er det en betydelig jobb å gjøre før vi kan si oss fornøyd i forhold til å nå de målene som ligger så tydelig plantet i Kunnskapsløftet. Når det gjelder den strategien for realfag, så vet vi at den strategien er ikke sugd av hverken Naturfagsenterets bryst eller Matematikksenterets bryst. Det er en strategi som er utarbeidet i samarbeid mellom utdanningssektoren, forskningssektoren og næringslivet. På samme måte tenker jo Høyre at det er viktig at det nasjonale senteret og utdanningsmyndighetene også orienterer seg i forhold til den verden vi lever i, og i forhold til de stadig nye kompetansekravene som møter oss også i forhold til det med digital kompetanse. Representanten Rindal var opptatt av at Høyre ba om mange strategier. Ja, vi gjør faktisk det. På de områdene hvor vi har høye ambisjoner på vegne av norske elever, og hvor vi ønsker at norske elever skal møte et likeverdig skoletilbud, så er det faktisk vesentlig at vi har noen nasjonale bestemmelser som skal sikre at enten du begynner på skolen i Måløy eller i Molde eller i Oslo, så skal du ha trygghet for at du møter en skole som skal kunne gi deg den ballasten du trenger på veien videre. Og det er altså ikke noen motsetning mellom det at vi har nasjonale krav og føringer i forhold til de rettighetene norske elever har, og hvordan de skal kunne få oppfylt dem, og det at vi gir kommunene deretter mulighet til å velge litt forskjellige veier til målet. Men vi kan altså ikke ha det sånn at vi skal sitte i denne salen og nærmest være likegyldige til om den 5. grunnleggende ferdigheten faktisk får den oppmerksomheten den bør ha i norsk skole, og om norsk skole faktisk har den lærerkompetansen som trengs for å kunne virkeliggjøre en så sentral mål i Kunnskapsløftet.